ser at han er snill, omtenksom. Jeg startet dette prosjektet fordi en kollega av meg fikk ideen om å rett og slett gjennomføre undervisning uten PC og mobiltelefon, altså at man parkerer det utenfor klasserommet. Det slo meg som en utrolig god idé, og dette har jeg faktisk lyst til å teste ut. Så jeg snakket med avdelingslederen min som sa at jeg fikk grønt lys ifra han, og så snakket jeg med eleverne som for så vidt også var positive, og så satte vi i gang etter høstferien med digitalfri undervisning. Jeg synes digitalfri undervisning er mye greiere, fordi folk klarer å fokusere mye mer, og det ikke rotler med PC-en og mobilen i timen. Jeg synes det er greit med litt variasjon, for de andre fagene har vi jo bare PC og sånn, mens her kan vi skrive litt i boka og sånn, så det er jo litt greit. Nei, jeg merker selv at jeg får mye mer læringsutbytte av å ikke bruke PC og sånt, så jeg er selv borte bedre i historien enn jeg var tidligere. Personlig så jeg ikke forbedrer meg noe særlig med karakterene, men det var gildt, og jeg føler jeg har lært mye mer selv om jeg kanskje ikke har gått opp, men det var greit. Fordelene er at du på en måte, jeg føler du får litt mer læringsutbytte når du må lese i bok og skrive for hånd. Mens det så er litt ulempe kanskje at du ikke kan google ting og sånt hvis du sliter med å finne de boka. Fordelen er jo da at du lærer mye mer. Du merker at folk i klassen sitter på telefonene og PC-ene for eksempel. De begynner å være med i timene, begynner å delta, mye mer læring. Ulempen er da at det kan fort bli kanskje kjedelikt, men det er mer fordel enn ulempen med dette. Noe som kan være ulempe er at det er litt vanskeligere å finne fram dokumenter og ting du har skrevet i stedet for å ha alt på ett dokument på PC-en. Mens du lærer jo mye mer når du leser i boken og skriver ned, for det er jo du lærer mer enn du skriver da. Min erfaring så langt med dette prosjektet, vi har jo holdt på oss i høstferien, så det er jo ikke sånn forferdelig lang tid. Erfaringene mine er utelukkende positive. Jeg opplever elevene som mer til stede, mer skjerpa, mer aktive, mer deltakende i undervisningen enn tidligere. Rent sånn utbyttemessig er det jo usikkert. Jeg har hatt nå en vurdering med det. Det er ingenting som tyder på at læringsutbyttet er mindre i hvert fall, snarere tvert imot. For min egen del, sånn, i forhold til lærerperspektiv, så merker jeg jo at jeg blir rett og slett litt mer skjerpa.